Mikael Karlsen. Kvalikkamp for Eliteseriespill. Med scoring Hødd videre til neste runde. 6 år før den dramatiske straffesparkkonkurransen debuterte en 19 år gammel Mikael Karlsen på Norges øverste nivå for Rosenborg. Men han klarte aldri å spille seg til fast plass og ønsket heller å ta et nytt og uventet trinn på karrierestigen. Tenkte jeg, nå må jeg komme meg bort, prøve noe annet, bo for meg selv. Flytte Ulsteinvik, sant? Der kan du satse 100%. Men han var spent da han flytta vinteren 2011. Bodde hjem til mamma og pappa hele livet og skulle flytte til Ulsteinvik. Der det 5000 folk, og du visste jo ikke hva du kom til helt. Men det gikk noe veldig fint, selv om kanskje ikke alle forventet at det kom til å gå bra. Og han imponerte tidlig Hødd-publikummet. Jeg kom jo som underdog da, og ingen hadde sånn spesielt trua på meg. Liksom, det var et bra talent, men hva kan jeg komme? Og da skåret vel 16 mål i året og hadde gjennombrudd egentlig i året her. Men den påfølgende sesongen begynte motgangen. Jeg var kanskje litt fornøyd. Jeg var kanskje litt skuffet for at ingen hentet meg og hadde litt annet fokus enn jeg burde, kanskje. Karlsen ble vraka og tok farvel med Hødd midtveis i sesongen. Han vendte tilbake til Trondheim og Ranheim og Rødde, men det ble aldri det helt store. Så når Hødd ønsket en måltid for å skyte til Eliteserien i 2015, returnerte angriperen tilbake til Ulsteinvik. Jeg visste jo hva trenerene stod for, dem visste jeg stod for, og jeg kjente mange av guttene. Da, så det er artig å spille for Hødd som klubb, det er jo kjempeinteresse rundt det. Og når vi i tillegg skulle bygge ny stadion og satse for å kanskje få til å rykke opp etter hvert, så var det noe jeg ønsket å være med på. Målet som hadde begeistret i forrige periode uteble, men Karlsen var likevel en viktig brikke for et Hødd-lag som ble nummer 4 på tabellen i første divisjon. Dermed fikk de en av tidenes muligheter til å forsøke å rykke opp til Eliteserien, og Karlsen kunne bli den store helten og sende Blåtrian ett skritt nærmere i kvalifiseringen. Jeg følte at du ødela, ja. Alle sammen ønsket å rykke opp, og det var folk pratet om, og Hødd er en klubb som skal ja, kanskje være i toppen av noen fotball. Da. Så det var jo nedtur sånn, i min karriere også. Vi turte ikke gå på butikken på et par dager, nei. Så det var det som er bra med Hødd-fans, at de og klubben og folk bryr seg veldig. Og da forstår jeg at det blir sånn. Og det var masse stygge meldinger, sånn sett, men jeg visste hva jeg hadde gjort, og visste at det var dumt. Og når jeg bommet på straffe, så følte jeg da var jeg ferdig i klubben. Liksom, og ja, det var ikke noe fremtid for meg der. Straffemissen på Nye Hødvål ble hans siste spark for Hødd, og det kunne ha blitt starten på slutten. For nå vurderte han å legge skoen på hylla, men Karlsen ga karrieren ett siste forsøk etter et mislykket opphold i Brattvåg, og snakket til seg et prøvespill hos Ranheim, hvor han omsider har fått muligheten til å spille på det øverste nivået igjen, og takke Hødd for det. Jeg har blitt veldig glad i klubben og folkene rundt her, og du har knyttet masse bånd med periodene jeg har vært her. Og jeg har fått lært mye av meg selv, og uttrykket meg både på fotballbanen og utenfor. Da. Så Hødd har uten tvil vært en av de viktigste faktorene for min karriere. Da.